Ready to race. På siden der. Det er Sletten som er i føringen av denne. Så er det Weber Sørli. Sørli går på inner. Luk kjørt av Sørli der nå. Kommer seg fram der Sørli nå. Kommer seg opp på annen. Og får med seg Bremset da. Det avanserte jo greit da Sørli. Bremset går i alternativen. Det er Ås som står i BV-en oppe på en trea. Det er Sletten som får noen meter da. Det er resten av feltet. Da var det 2 fjerdeplasser til i dag. Det passerer foran Patrick Sørli. Så er det på Sletten. Luke ned til Ås og Bremset. Werner. Weber har sine problemer. Spredt dette hit over hele banen her. Sletten har i hvert fall de bilene han trenger forløpet til Patrick Sørli. Patrick Sørli nærmer seg til denne banen. Sharampurai legger seg på en tredje. Viken fjerde. De 2 første går ikke inn der. Erik Johansen kommer inn i dette. Ja, det er flere som bort der. Erik Johansen er inn i dette hitet. Han kommer til å sprøyte på meg.